av Jesus-sentrert kirke i Ålesund sentrum. Der mennesket kjenner seg velkommen, verdsatt og blir forvandlet til å leve ut sitt gudgitte potensial. En kirke der lovsangen stiger opp til Gud fra mennesker som elsker ham. En kirke der nye sanger blir skapt og kreative uttrykk blir framelsket. En kirke som vokser og influerer Ålesund by. Og en kirke som strekker seg videre og ut over Norges grenser. En kirke der mennesker blir utrustet til å ta lederansvar. Og ut fra Guds ord påvirker samfunnet til alles beste. En kirke som til hver tid er trendsettende og kommuniserer inn i sin kultur uten å la seg lede av den.